Vi skal på Spontan, en av Trondheims kuleste restauranter. Her jobber Fredrik Engen som kjøkkensjef og deleier. Vet han er glad i krabbe, så det her gleder vi oss til. Ja, Fredrik, jeg ser du har rigget noe voldsomt med forskjellige godsaker her. Ja, har det. Det er viktig å få med seg en ny rett også. Rett og rett. Holdbord, rett og slett. Ja. Altså, et realt krabbelag ser det ut som. Ja, altså, jeg synes det er ganske fint at det skal liksom, på en måte være røst og enkelt tillegg. Det trenger ikke å være så fancy, for at krabben i seg selv spiller jo stort sett hovedrom. Så da er det liksom det jeg synes er godt, for sikkert. Men det er også veldig viktig å påpeke at du kan gjøre akkurat hva du vil. Så lenge du bare har krabbe, brød, majones, liksom, så kan du bygge på det da. Ja, akkurat. Her har jeg for eksempel noen deilige fermenterte agurker fra Grindjarn i Rinnebu. Sopp, både piggsopp og kantarell fra Verdalen, som vi har stekt først, så vi hadde i litt vann. Så vi emulgerte med smøret for å få litt mer fylte i servicen. Ja. Kål, svissa, bare i olje, kimchi, som jeg har laget selv. Vi har selvfølgelig krabbefri tre. Vi har rødrosmøl, gjærmajonesen fra rett nummer 1. Så har vi grillet surdeigsbrød fra Isak og Solano. Og her kan du basically velge det du selv vil. Altså, ja, velg å brake og ja. Ta det du vil, basically. Ja, akkurat. Ja. Her skal man gjøre det man synes er best selv. Ja. Yes, da har vi også krabben. Det viktigste av alt. Benene. Bare knekke av. Den er veldig fin å bruke til... Du kan jo rense dem hvis du vil, men altså, jeg liker å roast dem og lage buljong på, for eksempel. Ja, akkurat. Ja. Det er litt hester på å stå i at de små tingene ja. Har dårlige ting, kan du si. Men hjemme er det jo for sånn ganske tid. Ja, sant. Kløren. Nekkes opp og renses. Det har vel ganske mange gjort fra før, tenker jeg. Jeg blir å snu den. Sånn. Legger jeg et lite press på. Sånn. Holder du igjen her, så åpner du sånn. Det viktigste du trenger å tenke på er å ta ut paven. Det er der. Når du får ut den, så er resten ganske trygt å spise, men jeg har ikke trygt å spise for så vidt. Alt som er igjen i huset, er det bare å skrape ut. Dette var jo sykt fast og fint da. Ja, det her er... Vi er midt i sesongen også nå, ja. Det er på en måte prima krabbe. Mye kjøtt inn her. Ja, og det er folk, mange i hvert fall ikke vet, at inni her er det masse kjøtt også. Ja. Så det er viktig å få med. Men Fredrik, har du noen barndomsminner? Hvilke forhold har du egentlig til krabbe? Ja, som veldig mange i Trøndelag har jo fisket krabbe. Ja. Vi har jo hatt familieselskap og idrag, hvor vi har blitt oss ut her. Fisker selv og hatt krabbelag og koft fra fersk, så det er ingenting som er bedre enn å få krabbe hvor du bør slappe rett opp i kjelen og så spiser du etterpå, det var veldig vanskelig. Så mitt forhold til krabbe er veldig sterkt, altså krabbe for meg. Det er nesten sånn at jeg kjøper en lille toskekrabbe enn jeg kjøper kongen. Ja, akkurat. Jeg synes det er mye mer smak, mye mer delikat på en annen måte da. Kongen krabbe er selvfølgelig nice det også, men for meg så er dette mitt favorittprodukt. Og lokalt og bærekraftig og på en måte... Ikke minst, ja. Ikke minst. Så jeg håper flere folk bruker det. Som utradisjonell måte å servere det på, med kimchi og på en måte grønkål og sånn. Så folk kanskje ikke tenker på, men det sitter jo som et skudd. Ja.